Sara heter jeg. Dette er dagens innsats. Oi! Jeg har nettopp åpnet budørene. Jeg skulle sikkert ha tatt med det også, for det er litt morsomt når de står der og tripper, og vet at... For når jeg begynner å sette på plass ting der, så bare vet de at nå skal de ut. Dagens innsats, det var at jeg vasket hele rommet her. 2 timer tror jeg brukte. Og så, jeg støvsugde og sånn også, men jeg lagde den pappeskesaken-tingen under det slottet der. Og tusen takk for tipset, Marlene, fordi hun sa at sånne IKEA-matter da, skal vi se, det er IKEA-matter her, at man kunne ta det inn i pappesker for å bevare dem litt mer, og det gjorde jeg i hvert fall på det slottet. Det er en stund siden jeg gjorde det nå, men jeg ville bare si takk for det. For det har fungert veldig godt, sånn at ikke det der dokkehuset ble ødelagt. For den som lurer 150 kroner på finn.no. Så masse dokkehus som er til overs, holdt jeg på å si, finnes der. Men ja, sånn ser det ut nå. Nå har de fleste blitt venner. Jeg tok jo inn 3 stykken som egentlig skulle bli avlivet for noen uker siden. 2 uker siden, 3 uker siden. Tiden går veldig fort. Noe henger igjen. Jeg visste at Mrs. Bella nummer 2 kom til å være en liten bråkmaker. Så hun har noen sånne tendenser. Skal vi se. Her var mine 3 første rotter. Jeg vet ikke om jeg klarer å gå bort her. Skal vi se. Bella, hun var en fisefin kattepus av en rotte. Og hun er ganske så lik hun der. Hun er veldig helt lik. Nei, jeg er fortsatt veldig fornøyd med det jeg fant på finn.no, altså fordi de går inn i det veldig mye. Så det er veldig morsomt. De har ikke gnagd på det så mye. Nå har jeg en liten gnageplass der, holdt jeg på å si, med trepinner. Man kan ta litt sånn nøytral olje på det, og så videre. Denne har de også tygget på. Kjøpte jeg bare på salg på Kid Interiør, egentlig. Jeg bryr meg ikke noe om det. Det var kanskje Bjarne, jeg vet ikke om dere hørte det, men han er ikke så snill mot Bjarte hver eneste dag. Han er litt gammel nå, og jeg vet at han kanskje reiser over Regnbuebroen til sommeren. Og han har begynt å bli litt grumpy igjen. Han har hatt en lang periode hvor han var veldig snill, men så har han blitt litt gretten på sine eldre dager. Nå fant jeg ingen rotter her. Skal vi se. Her er de veldig glad i at jeg lager sånn fort. Jeg har ikke fått gjort så veldig mye med denne ennå. Så her er det egentlig mest bare rot som jeg skal ordne opp i. Skal vi se. Mine er forresten veldig glad i å tygge på noe som heter baby foam. Sånn, det er ikke isopor, men foam som de da kan leke med i badekaret og bite og sånn. Det synes de er veldig morsomt å ødelegge inni buret. Nå trodde jeg at jeg hadde flere saker her, men ja. Jeg må være forsiktig, så jeg går litt sakte. Bjarne, Turid. Sånn ser det ut her nå. Er det bare genseren min. Men jeg har alt av, hva heter det for noe? Toalett oppi den. Mat.
Den her skal egentlig, trodde jeg var veldig superbra her inne, men hva heter hun? Olivia klarte å hoppe opp i den noen ganger, så jeg prøver å passe på den, eller sette den oppå her da. Så, men jeg har ikke gjort det på lenge nå. Det var første gangen. En liten lagreplass. Så er det bare, ja, bare filme fort, ja. Det er bare masse stæsj. Jeg har prøvd å organisere noe, men det er ikke alltid så lett å gjøre det så pent. Og gamlemor, det er Ester. Gamlemor Ester og Bjarne. Han er jeg sikker på er over 2 år, og hun er 2 år. Der, ja. Å, så koselig da. Inn i slottet. Jeg har laget mange sånne pappeskegreier før, så jeg har liksom på en måte laget en kjekk måte å gjøre det på hvis de skulle liksom bli værende der inne. Så alle skoeskelokkene er jo løse, dem også. Jeg klistret alle dem inntil hverandre og alle de, men ja. Og så kan jeg titte gjennom hele. Så jeg har full oversikt hvor de er hen, så jeg passer på å ha veldig mange hull. Hei, hei, Olivia. Ja, er du søt? Skal vi se. Skal du ikke ha den? Den da. Hva da? Er Bjarne inni slottet? Nå vet jeg ikke når telefonen slår seg, for jeg får ikke lov til å filme så lenge på telefon. Bjarne! Gutten min! Hei! Hei, Bjarne! Du kan navnet ditt, vet du. Han må jeg snakke til mye, så han kan navnet sitt. Ja. Har du glemt at vi har hatt det i slottet? Er du kongen på haugen, Bjørne? Ja, gamle far, vet du. Jeg har veldig lyst til å skjære hull fra rute til rute her, men det får bli senere. Beste leka mine vet om er den. Eller en av de, i hvert fall. Å ha masse pledd og masse forskjellige ting inn i en plastikkpose, og så graver de inn i den. Hei, Bella. Nei, Ruth. Ja, jeg sier, det er ikke så rart, hun er helt lik, vet du. Jeg er i oppførsel også. Jeg er veldig glad i disse, fordi at man kan se gjennom de, og så er det luft tilgjengelig over hele. Det er egentlig terrariumbokser. Jeg kjøper dem brukt på Tropagen Zoo, så bare fjerner jeg lokket her sånn. Skal vi se. Nå er ikke buret rent, men jeg kan filme det. For det. De kan reagere på blitsen på telefonen, så jeg tror hun gjorde det nå. Nei, blitsen på kamera på telefonen. Sånn ser det ut. Tusen takk, Carmel. Jeg er veldig glad, altså. Skal vi se. Jeg må ta doer og så støvsuge her. Skal vi se. Sånn ser det ut. Det er ikke så ille i dag her. Det pleier å se nesten verre ut. Se her, ja. Kristoffer satte inn et eple i stad. Og da ser det sånn ut etterpå. Litt leker. Lava
Og Lava Ledge skal jeg få skaffet meg, men jeg kjøpte disse. Jeg synes de var veldig fine. Bare søk på Lava Ledge på fugler, eller sånn på eBay. Mine er veldig glad i plastikktyggjeleker. Jeg har også 3. Jeg har noe 3 ting, men ting som jeg kanskje kan bytte ut, fordi det kan begynne å lukte etter hvert. Hei, Bjarte! Kan du ikke komme ut i dag da, lille engel? Jo. Det er yndlings, tenker jeg. Den kommer på nummer 2. Alt er kjøpt av Karmel. Gnagerkos kan du vel søke på Facebook. Jordboks. Jeg vet ikke om det er mer jeg skulle ha snakket om, men tusen takk, Karmel. Jo, en siste ting hvis jeg rekker det. Nei, jeg har ikke den tilgjengelig. Men jeg har kjøpt en håndstøvsuger. Jeg vet ikke hvor jeg har lagt den nå, men det er denne. Og den fungerer av ternekast 1-6, så er den vel kanskje 4 da. Den skulle nok ha trukket enda mer, men jeg bruker den her, og det får tatt det verste inne i buret. Men jeg kjøpte den på overpris, 300 kroner. Jeg vet at det er en som heter, og er på Elkjøp, så skal det være noen som koster rundt 1000 kroner, så den skal være enda sterkere da. Men den er halvveis bra, og den får du kjøpe på europris. Så jeg bruker den til daglig rengjøring, eller småstøvsuging inni buret her. Hvis det er noen sånne småting som det der. Og så rundt omkring her. Ja, det var bare en liten update, kanskje litt rotete. Ris i vann, babygrøt og litt gress og sånn som jeg har plukket utifra. Her er pasta. Nå venter jeg egentlig på disse grønnsaksstengene som jeg har fått av Malena. Man kan bestille sånne gnagestenger inn til Trobakken Zoo. Men jeg kommer ikke på hva de heter for noe. Ja, det kan jeg sikkert lage en film om senere. Jenta mi, skal du ha? Ha en fin helg, alle sammen. Kommer Bjarte ut, jo.